Hei, nå jeg på badet, og jeg har på meg skinnhandske og skinnjakke. Det noen som gjetter hva jeg skal gjøre? Jeg nødt til å vaske katten vår, for hun så skitten. Hei, pusten. Så det viktig at vannet riktig temperatur på. Går det bra? Sånn. Sånn. Ja, har du hørt på vann? Susi, Nore. Susi, vi skal vaske oss. Nei, vi skal vaske oss. Kom, det er korset grønt. Det er korset. Nå skjønner du hvorfor jeg har skinnjakke. Det går så bra. Jo, kom da. Kom da, bussen. Det går så bra. Det går så bra. Kom da, bussen. Det er bare litt vann. Sånn, ja. Nei, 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 nei. Åh, så flink. Ja, så. Åh, ja, men det går bra. Går bra, vet du. Jo. Ikke bite. Ikke bite. Det går bra. Susi. Det går ikke. Og dette her det verste forsøket på å vaske deg som noensinne har skjedd, Susi. Du var så kranglete. Du fikk ikke brukt sjampoen engang. Når du, Susi, var yngre, så gikk dette helt fint. Du kranglet litt, men nå var det, ga det seg aldri. Det gjorde det før så ga det seg etter hvert. Da ble det liksom greit etter hvert. Men nå kranglet jeg hele veien, selv når vi begynte med klut. Er det så ille, altså, Susi? Er det så ille?